klikk. Hvor min? Jo, der min. Jeg jeg ble stevnet inn som sakkyndig vitne i en rettssak som blant annet omhandlet alvorlig vold, men også ærekrenkelse. Og det jeg skulle bli bedt om å gjøre var å uttale meg om en fornærmelse av typen, for å anonymisere da, av typen «mora di er ei hore». Den ene parten var blitt veldig fornærmet over dette, men, og det forsvareren ville at jeg skulle inn og si, var at i den kulturen som den personen kom fra, så er det så vanlig å si at man kan ikke bli fornærmet av det. Og det jeg har å si om uttalelser av typen «mora di er ei hore» er for det første at ja, i noen kulturer så er det kjent, altså så er sånne uttrykk brukt og kjent av noen, men ikke av alle. Og for det andre, du kan ikke bestemme om noen skal bli fornærmet eller ikke, såret eller leise av ord eller ikke. Det kan du på en måte ikke sette opp som. Fordi man kommer fra en kultur hvor det uttrykket er kjent, så er ikke det dermed gitt at man ikke kan bli fornærmet av det. Men jeg skulle da bare si det første punktet. Jeg kan dessverre ikke komme, fordi jeg skal på Kråd-konferansen, og jeg er veldig glad for å være her. Hvor jeg heller kan snakke om dette. Jeg skal fortelle litt fra et forskningsprosjekt om megling i voldssaker i Norge. Så skal jeg ikke, som jeg har gjort nå, som flere av dere har hørt meg snakke om to ganger allerede i går, om politimester Bastian og kokosboller i konfliktrådet og legoklosser, rett og slett om konflikttrådet. Rådteater for barn. Jeg skal snakke om dette forskningsprosjektet, og så skal jeg gi noen råd om konfliktråd. Konfliktregimer var et forskningsprosjekt ved Universitetet i Agder. Det var knyttet til Fakultet for helse- og idrettsfag, og gikk fra 2003 til 2006. Det ble finansiert av Norges forskningsråds program for kulturforskning, KULFO. Og det var et samarbeid mellom Ida Hydle, som er antropolog og lege, og meg som er lingvist. Megling handler som kjent om ord, og derfor trengte Ida Hydle som antropolog en lingvist som kunne se litt nærmere på ordene. Så derfor ble jeg med. Jeg kunne ingenting om gjenopprettende rett før jeg begynte med dette. Det vi skulle gjøre var vi forsket på et forsøksprosjekt. Og det var forsøksprosjektet Megling i voldssaker, som ble igangsatt fra Justisdepartementet og gikk fra 2001 til 2004. Der skulle man prøve ut konfliktrådsmegling mellom gjerningsperson og offer som et frivillig tilbud i tillegg til straff, og det var meningen å gjøre det i mer alvorlige saker enn det som var vanlig å megle i konfliktrådene. Det sto i skrive fra Justisdepartementet i 1999 i mandatet. Kort noen resultater. Invitasjon ble sendt ut til parter i til sammen 79 voldssaker. Det resulterte i at det ble gjennomført megling i 8 saker, altså i 10% av sakene det ble sendt ut invitasjon til. De 8 sakene dreide seg om til dels svært alvorlig vold. Det var voldtekt, voldelig ran og drap. I det siste sak så ble det gjennomført megling med pårørende av den drepte. Alle meglingene ble evaluert, både av begge partene, av meglerne og av prosjektleder og ekstern evaluator. Og resultatet var at alle meglingene var vellykkede. De ble evaluert som at de hadde en positiv effekt på begge partene. Hvor positiv er selvfølgelig vanskelig å måle, men det ble ikke rapportert om noen skadevirkninger, det man vanligvis frykter, som for eksempel reviktimisering av offre. Så altså, det gikk bra.
I konklusjonen fra forsøksprosjektet i evalueringsrapporten så skriver prosjektleder at behovet for megling ser ut til å øke proporsjonalt med sakens alvorlighetsgrad. Altså at megling ser ut til å egne seg best kanskje i de mest alvorlige sakene. Og det jo egentlig i tråd med det Heather Strang også snakket om tidligere. Så konklusjonen fra forsøksprosjektet var at ja, megling kan tilbys også i alvorlige voldssaker. Det var jo ganske entydig, så derfor tenkte Ida Hydel og jeg da vi forsket på dette forsøksprosjektet. Vi fortsatte jo å forske etter at det var slutt i 2004, og vi var ferdig med vårt prosjekt i 2006, og vi skrev en bok i 2007, som heter Ansikt til ansikt, som handler om konfliktrådsmegling mellom gjerningsperson og offer i voldssaker. Og da spurte vi, hvorfor ikke dette blitt videreført? For det var det ikke blitt da. Et av målene med forsøksprosjektet fra Justisdepartementets side var å vurdere om dette tilbudet kunne etableres som et permanent og landsomfattende tilbud. Og siden resultatene var så positive, så tenkte vi at dette ville skje, men det skjedde ikke. Så vi spurte oss hvorfor ikke. Det var noe av det vi da fortsatte å forske på. Dataene til vår forskning var et stort skriftlig og muntlig materiale. Det muntlige materialet var intervjuer gjort med folk fra hele straffesakskjeden og konfliktrådet og en rekke relevante andre, kriminologer, journalister, folk fra kriminalomsorgen og så videre. Så vi gjennomgikk hele dette materialet, mandatet, høringsrapportene, evalueringsrapportene, alt som var alt egentlig rundt forsøksprosjektet. Og vi analyserte det ved hjelp av en teori og metode som kalles kritisk diskursanalyse. Jeg skal ikke gå i detalj på hva det men bare kort si at det handler om å analysere ord og utifra det at språkvalg aldri helt nøytrale eller uskyldige. Ordene du velger for å beskrive noe forteller noe om deg selv og hvordan du ser på ting og hvordan du plasserer ting i verden. Det var ganske påfallende i det store intervjumaterialet når vi snakket med folk om deres oppfatning av det å bruke konfliktråd i alvorlige voldssaker, så kom det opp en ganske påfallende polarisering av to måter å tenke på. At man hadde, det var mange som beskrev strafferetten og den tankegangen på den ene siden og konfliktrådet og gjenopprettende rett på den andre siden, og det var flere i intervjumaterialet så kom det fram at det var flere som plasserte disse to som motpoler på ulike skalaer. Strafferetten ble beskrevet som det tradisjonelle og etablerte, mens konfliktrådet det utradisjonelle og alternative. Strafferetten, det ble brukt ord som dette da, at strafferetten representerer at det maskulint, den hard, den streng, den tung, og den voksen og alvorlig. Den handler om de alvorlige sakene, mens konfliktrådet på den andre siden feminin, assosiert med det feminine, myk, den god og lett og ung og mindre alvorlig. Tar seg av mindre alvorlige saker. Dette jo ikke sånn det nødvendigvis i virkeligheten, men her ser du hvordan ord brukes for å beskrive og også da skape og gjenskape forskjellige virkeligheter. Det var også romlige plasseringer av strafferetten og konfliktrådet, og da var det ikke noe tvil om at